Altså, faktisk sett på Lovars her, og nå er jeg tilbake igjen her med nok en random skrekkfilm mini-review-video. Så jeg gjør som jeg pleier og går bort til filmsamlingen her. Jeg tenker vi kanskje tar en fra nederste hylle i dag. Det betyr ikke at det dårlige filmer for det, men vi beveger oss bort i her, og så kan vi ta den kanskje. Der. Jeg har ikke smugkikket på den enda, så dere får se hva det for noen dere først, og så får jeg åpne opp øya og se nå. Det var April Fool's Day, ja. Ja, den kul. Og litt sove på, egentlig. Det ikke alle som liker den her, for den litt sånn, det litt komediepreg på den. Den litt sånn blanding av en teen komedie fra 80-tallet og en slasherfilm med litt hudønnet mysterie inni der. Ja, den en favoritt for meg, den her, altså, den kul, den. Det en jente som inviterer vennene sine til en øy, og der skal de ha det gøy, og så har de jo det, men det skjer masse merkelige ting der ute. Jeg vil absolutt anbefale den her, og gi den en sterk terningkast 5. April Fool's Day, den må du se hvis du ikke har sett den.